Avsluttet. Hva har bæremoret? Da skal han få det, for jeg overså det. Vær så god. Det, har du en kort merknad på ett minutt? Ja, det var bare en presisering som jeg tror er høyst nødvendig. Jeg trodde virkelig at det var sånn at når vi snakker om kultur, så snakker vi om det utvidede kulturbegrep. Det brukes som navn på komiteen og omhandler idrett, og det brukes i mange sammenhenger og omhandler idrett. Vi snakker om hele konseptet. Når det benevnes som kultur- og humanitære organisasjoner, så er den misforståelsen i hvert fall oppklart. Takk.